Den bruker du, eller? Nå har vi akkurat tatt blodprøve. Nei, det var blodsukker, var det det? Blodprøve? Blodprøve, ja. Skal vi sjekke. Da tar vi fra hodet med noe hvert så flink, så nå skal vi skifte på lakenet under. Så da løfter vi nå. Hei, pappa. Hei, hei. Se så fin jeg er. Ja, får vi se på beina. Nå åpner jeg meg. De lange beina, vet du. Nesten født med ski på beina, du. Skal bli så skigutt. Vi tok av skia, da. Ja, Det var så det var så upraktisk. store føtter at det nesten ser ut som han har på seg ski. Er du født med ski på beina, du er? Måtte ta dem av, for det var så upraktisk. Oi, en liten rak. En liten rak. Sånn.